Philip Raimond på hjemmebane, en ung tysker. Synes jeg klarer seg greit her. Siga Gjeller hadde 118 meter. Her kommer han ganske mange flere meter ned I bakken rundt Skåpål. 125,5 meter. Halvmeteren lengre enn denne røde linja som markerer kalkuleringspunktet I bakken på 125 meter. Og Raimond har jo vist god hopping han I Karmøy. Svarte han ligger da I kvalifiseringen I går og gjorde et godt prøveopp I dag på 130 meter. Så det en spennende hopper. Neste duell Peter Preutz mot Daniel Tjofnik. Så har vi Francesco Cecon mot Kamil Stoff. Og så det Stefan Ola mot Halvor Egner Granerud. Men det kommer storhoppere I hver eneste duell nå framover. Raimond Philip tar seieren I duellen 120,6 poeng. Og Siga Gjelland går ikke forbi Anders Fannemel. Så fortsatt så forfang på andre plass på løpet. Men det har ikke noe med filmen å gjøre. Det det. Peter Preutz neste mann. Dette kan jo være en duell som blir interessant. Preutz 125 meter I dagens prøveomgang. Så det 43 I kvalifisering på mannen som vant hoppeplassen 2015-2016 utesvevet der med Sjelena. Nei, det blir ikke bra nok. Blir stående litt bakpå. Sett fra mine øyne. Slår litt ut med armene I utkjøringen her. Har noe lettere forhold igjen nå på bare 118 meter. Ja, han Peter Preutz har slitt veldig med å få tak I hoppkanten, som jeg bruker å si. Altså, det lite energi som går ned I hoppkanten. Og når han ikke får lagt ned energi der, så har han heller ingen høyde å fly på nedover. Så det litt tungt for Preutz akkurat nå, men det fortsatt stund igjen til kanten. Ja, det det. 130 poeng skal også hoppes... Stockholm centrum. Som han gleder seg til I Kolm I Østerrike. Daniel Tjofnik har sluppet bommen. Åttende plan I Oberstdorf, ut I svevet der. Hele vinteren, så grønn el var fin høyde. Kan dette bli landet? Ja, det et godt hopp dette av Daniel Tjofnik. Og nå det helt andre forhold, Anders. Og han strålende fornøyd I det han kjører ut på sluppen. Ja, det nesten så at vi kan bedømme hoppet vi bare med å se på monitoren her. Men en gang det snur litt rød, så får vi igjen litt lengre hopp, og det et godt hopp igjen av Daniel Tjofnik. Daniel Tjofnik lander på 131 meter. Dommerne på 17,5 blir det også med 3 ganger. 17,5 som teller stilkarakterer, vinner jo duellen soleklart og med. Så endrer vinnerkomposisjonen seg likevel fra 1,1 opp til 8,3. Så det et ganske bra hopp det for Tjofnik som går I foreløpig tredjeplass bak veldig rolle. Men for man Geiger, Reitner og Arsenal. Beste nordmann nå Robert Johansson på 9. plass. Vi har forfang på 14. Søndal 17. og forfang på 21. Frode. Ja, bare litt tilbake til dressen til Lillevik, så har jeg fått beskjed om nå at dressen var for stor I livet. Det passer vel ganske bra med din teori om at kanskje han ikke har spist nok I dag, eller også drukket nok, eller? Ja, det kan treffe ganske bra, for at jeg hadde fått et måltid ekstra, både med mat og litt drikke, så det Det helt sille man... Det bruker lengre seg, for å si sånn da. Ja, men det kjedelig når sånn skjer. Så det så små marginer. Det små marginer, og det skal det også være. Men det klart, det kanskje den enkleste plassen på kroppen og sørg for at du får på rett vis. Altså, det handler om å drikke litt vann, så er det enkelt å gjøre noe med magmålet. Ja, men jeg synes det helt mye film til Halvor Egner Granerud. Han sitter der også dagren I Innsbruck, så det bare å lære. Men her det kommer stopp. En spennende mann ute I svevet. Ja, jeg synes det ser bra ut. Jeg tror det sånn oppriktig. Jeg tror det veldig lett å lukke. Kamil Stokke så absolutt på tur til å finne tilbake til